ka channel min lo thlir sak tu te chi bai le vek ule tuntum video a hian thil chi dang dai hlim om ang reng si kan nui pui thei tur ma se zirtir nei tha ang reng tak box si Norwegian police ten zurui le thil ti swal dang te an ma chon dan tlang pui karon tilang ve thunganga ka video pakhat khovela tan in nuam le changkang ber tia khan Norway police ten silayan pai ve ngai lo ti le miswal top khok tol thattu telaka po an siam sei chu silai ni lovin tongkam thatak le za nalan tir lam ani jok ti kan sei to a tuntuma hian police in an buai pui thil thleng case chi sang pasari karon tilanganga then khati chu kumtam takkal ta thil thleng te ania atir bera zurui karon ti lan tur hi kumsom vel kalta thil thleng khovel mun sang alar viral tawak mayania hei hi achan chu ramdang tam tak anglo taka zurui tongkam che taklaka po Norwegian police te ando theizia alan chen em wang ani bera Norway hian USA le ramdang tam tak angin le khazir sang lem lo thani thathum kum chan velek training angchi te police atan ve thei ringot lova police ni thei tur chuan atlem bera university level police academy ya kumthum tal zirzo ni angaya mishing nun na hlut zia le a thei chung chu tharum tho lova tongkam tha a boinerem thei apoimo zia uluk taka inzirtina training thatak kaltlang vek anni in police academy ya lu po thil ol samani lova achak na zong a in eng ang mi nge anni ti thil chi sang manga antes nuwa police dir tur hi thlan ani thina police in silayan pailo chan po hi silai man mai tura omlo na chuan in tha na po atlem nge ti hi an thupuyania nakina police silai pairam ti aya police silai pailo rama in tha na atlem na sajok zia fia na video te po ronda chwa zel kan latumanga engpo ni se tongle angai na video siam hi rin aina khir viau zel maya zurui ho tong hi afia lo sa ba ka tunge an ni sha theilo nan an o an ti dang lambo ka wangin an thil soi sha thar tak om nuala chuan culture le tongkal mang ain an lo lutu ka wangin an thu soi ang chia chi ain mizo tong mil thei ang bera tong le kan tumanga chuan keima tong ri da ain an ma ni tong ngei da hian thil om da nalan chian zo ka wangin an thu soi te atoi thei ang berziakin kada anga motor khal chak phal zong ti du ain speed limit ti in chuan darkar khat zela khal za chu kilometer somruk ti du lovin somruk ti in ka ziak top dona chian man lo te kan lo la ne ni chuan kan lo post chol zeu to mai don ya Norway hian kumsom paria chin zu in phalania ma se zu chak deu entirnan huiski angchi te hi chu kumsom ni chin tan in phalani thunga zungol ve hi abikin tlemarwal u de uzinga an omza uzawa englai po azu in tur omreng le zuleina tur nei lo khopa retheyan omlo ti theyani awangin thalai zinga po lo in thiam lo rui zwal de ute an om fawang ti chu kan the thiamanga Ro deg ned da. Ikke spark. Nei, kom i helvete. Sånn, nå sitter du, sånn som jeg snakket med deg om, nå sitter du ordentlig, Ja, ok. oppfør deg, Ja, ikke dra på deg noe mer enn nå. Nå skal du inn til oss, og så skal du sove ut rusen. ja. Ikke dra på deg Jeg noe. har ikke noe rus! Nei, men For det, helvete! men det får du ikke, Helvetes broder Det får du- det som får- jakta på det meg! får du ikke gjort noe med. Hele forbanna tida! Ja, men det får du ikke gjort noe med, ikke sant? Legg vekk det. Så jeg prøver å fortelle deg nå at ikke du drar Jeg på blir så deg. forbanna! Nå kan du høre på. For i helvete er forbanna! Ja, får bare bli så forbanna du vil, bare oppfør deg, Du du. er litt morsom også. Hva skjer nå? Du skal inn til fyllearresten, du. Har du hørt det før? At Alene? Ja, du får ikke med deg noen inn der, vet du. Og så skal du få Får sove. du piklen med meg? Ja, den er ikke jeg Den interessert henger i. vel på, håper jeg. Så da Jeg håper det. få med deg det som henger fast i kroppen. Men faen ikke vent 10 timer når du skal kåle på meg! Nei, vi skal ikke vente. Vi setter deg i arresten, og så når du er frisk. Det har vært 22 ganger! I fyllearresten! Jeg vil faen ikke ha det! Det blir 23 nå. Hallo? Hvorfor roper du så høyt? Da har faen ikke du noe med!
Din forbanna hestkuk! Unnskyld at jeg ler, men det Svarer. sant. Du har temperament, Ja, men du må styre, jeg er jo fra Lofoten! Helvete! men du må styre temperamentet ditt. Han her er jo litt sånn blanding, vet du, fordi at mye av det han sier og det han gjør er jo komisk. Så det er ikke alltid vi greier å holde oss alvorlig i situasjonen, vi må jo le litt også. Samtidig så må vi ha et lite øye med på at han da faktisk kan finne på noe, sånn at ikke vi blir skadd. Ja, skjønte vi det. Du, nå sparket du meg. Å, herregud, det er en sånn pyse. Nei, men jeg sier Du jo, er pyse! jeg er ikke pyse. Du er en forbanna pudding. Du er en pudding! Er jeg det? Ja, du er. Går du faen ingenting? Nei, sånn driver vi ikke. Etter hvert så hisser han seg opp. Han prøver faktisk til og med også å sparke, sånn at vi må jo legge han litt ned på benken der. Nå er det sånn at vi har jo håndtert sånne type personer veldig mange ganger før. Så det jeg egentlig ønsker i en situasjon der, er jo det at han ikke bare skal, altså at det ikke skal treffe meg sånn at det gjør vondt. Jeg føler vel ikke at det er så veldig truende som direkte mot meg som person. Sånn. Det jeg ønsker fra deg nå skal det ikke være noe som helst spark Aggressiv. eller sånne ting. Nei. Nei. Og det må du love meg. Ja, jeg lover det. På trua. I Jesu navn, amen. I og med at den er beruset, så må vi ta en tur innom legevakta. Det er rutiner på personer som er så godt beruset som han. Vi ønsker da også å sjekke om han er egnet for å sitte i fyllearresten, eller om han er så full eller eventuelt syk at han bør til et sykehus. Å, kom igjen! Lukas! Peis på! Og så i ræva på, og så på sirenene, for helvete! Må du kjappe deg! Kom igjen, du! Kom igjen! Peis på med gasspedalen! Du ser sjefen. Virker som veldig sånn fartsglad, da. Så han vil at vi skal kjøre så fort som mulig, og peise på og stå på hele veien. Der, nu tar du han! Så inn i helvete, nu tar du han! Å, Nå hadde vi nok med oss psykiatribiten her også. Og det er noe legen må ta stilling til når han blir fremstilt av oss. jævlig forbanna! Ja, men det har vi skjønt. Ja. Ja. Men jeg har vært innom 22 ganger! Ja, men vi er nødt til å passe på at ikke du oppfører deg sånn at andre mennesker blir skremt og usikre. Fordi Det er faen ikke en jævel som blir trøtt av meg! Nei, men du er så sint at folk blir redd. Du står jo her, er du redd? Nei, jeg er ikke redd, men jeg er jo Hva politi. faen er ellers her? Nei, men her... På sinnssykehuset! Ja, vi er ikke... Ja, unnskyld at jeg ler, altså. Vi ønsker å være profesjonelle, men det er lov å ha humor i en profesjonell situasjon også. Men her får vi jo nesten latterkrampe. Jeg har 50 000 dollar. Kommer det noen som ikke har det bra? Nei, sett deg ned. Sett deg ned. Og så må du være stille. Det er andre syke mennesker her, vet du. Det er det som... Jeg er ikke hjertet. Det kan godt hende. Det er sånn, da. Når du blir så sint, så blir det problem for sånne. Kanskje fisle fine. Ja, ja. Fiste, fitte, fitte. Ja, han var jo herlig, vet du. Kjære vene. Ja, men jeg har lyst til å holde på beina dine, for jeg vil ikke at du skal sparke legen. Hva faen gjør det? Tåler han ikke tupp i ræva? Nei, men det er ikke noe... Ikke kødde med meg. Vi har vært på legevakta, og legen har sagt at det er greit at han kan sitte i arresten hos politiet, så blir han kjørt ned dit og innbrakt der. Og han fortsetter jo på samme måten der også. Jeg står på henge og piss. Du trenger ikke å ta av deg buksa. Ja, men det gjør det. Ok. Se her. Dæk seg ned! Alle! Nå ødelegger du koppen som du hadde Å, fått. dæven! Rolig nå. Rolig nå. Hold! Ta madrassen her nå. Skal du få teppe av meg, så skal jeg hente en ny kopp. Vi opplever jo å håndtere beruset personer ganske ofte.
Så det at vi av og til får sånn som det er her, det er bare morsomt i ettertid, egentlig. Det er ikke bra at du får latterkrampe, vet du. Nei, det er ikke det. Men, Det er liksom, noen ganger så klarer jeg jo ikke bare å holde det. Nei. 3 patruljer jakter på en person som har stjålet flere elektriske sparkesykler. Det er i tillegg mistanke om at føreren er ruset, og han kjører svært uforsvarlig i et forsøk på å komme seg unna politiet. Nå har det sett en beretning, kjøring mot gamle like stadion. Utfordringen med sparkesykkel, de kan ta alle mulige veier langs gangstier og så videre der vi ikke kommer til med bilen. Se, det er rett her borte. Der ser jeg det, ja. Kommer forbi deg nå. Du ser han rett foran her. Han kjører retning mot Stavanger. Stavanger igjen. Jeg har mottatt masse nytt i Kjensvollkrysset på vei tilbake. På et tidspunkt så kjørte han jo mot kjøreretningen i trafikerte gater. Dette er til stor fare for andre trafikanter, og det er også til fare for han selv. Det er veldig viktig at vi får stanset han da, før det skjer en ulykke. Charlie 21, gamle Vikingplassen. Forsvant inn Berglandsgate. Så rolig her nå. Det er rett bak her. Snu. Charlie 200 på stedet. Ja. Da har vi tatt den. Vi har tatt den. Nå har vi tatt den. Ut med armen. Kontroll. Sitt med deg. Det er greit? Gjorde litt vondt? Ja. Skal vi reise deg opp? Går du bort til den bilen, så er der borte. Brekt noe, knokket noe. Bare fått deg en dunk. Ja, sånn er ikke det. Kneet så vondt. Kom igjen. Han må få seg en sjekk på legevakten. Det er jo alltid en form for risiko å stanse han, sånn som vi gjorde. Så det er et veldig ansvar som hviler på politiet i den type settinger. Men i dette tilfellet her så anså jeg det som nødvendig å stanse den trafikanten på grunn av kjøringen hans da. Du, de andre syklene, hvor ble det av de? Sannsynlig av den samme. Den har stoppet, vet du. Ja. Det er jo helt knalsk det prosjektet der. Den har stoppet, vet du. Ja. Det er jo helt knalsk det prosjektet der. Men etterpå så har det vært veldig grei å ha med, Veldig bra. så det er bra. Men etterpå så har det vært veldig grei å ha med, Veldig bra. så det er bra. Det er game over. Game over, ja. Ok. Jeg hadde litt smerter i en fot, ellers så var han uskadd. Perfekt. All right. Så jeg tror nok det viktigste verktøyet er kommunikasjon og det å kunne snakke godt med folk og møte folk med respekt. For det at de har gjort noe galt, så betyr ikke det at det er et dårlig menneske. Så jeg tenker at alle mennesker fortjener å bli møtt med respekt, uansett hva de måtte ha gjort. Game over. I det aktuelle området så begynner vi å kikke litt. Der sitter han der. Så ser vi den her kroppen da, som ligger og kaver ned i veigrøfta. Vi ser jo dette at det er jo en kar vi har snakket med før. Hei! Jeg er fra politiet her. Hva er det som har skjedd da? Hæ? Har det ikke skjedd da noe? Men hvorfor ligger du her da? Hæ? Han fremstår vel litt omtråkket.
ikke er helt sikker på egentlig hvor han er, eller hva som har skjedd. Hva da? Hjelper det opp. Selv om han var bedøvd av rusen, så blir kroppen nedkjølt av å ligge sånn ute på natta i så bar. Altså. Det gjør den. Så hadde vi ikke funnet han og ikke ble sett, så kunne det blitt stygt. En alt for full kar bak. Så du skal se hva vi skal gjøre med. Her tenker jeg vi har noen. Ja. Alfa 05 på stedet. Han ligger på bakken her og koser seg. Vi kjører til stedet. Han ligger fremdeles langflat. Vi tar kontakt, og det er også en dame der som viser oss hvor han ligger igjen. Hallo. Hei, det er politiet. Klarer du å røyse deg opp? Ja. Hvorfor ligger du her? Jeg passer på for... Du passer på folk? Ja. Ved å ligge på bakken? Ja. Ok. Du har drukket litt alkohol i dag, ser jeg. Ja, det har jeg. Ja. Er du student her, eller? Ja, student. Ja. Så reis deg opp, altså, for å se hvordan det ser ut. Ja. Ja. Sånn. Går det greit? Ja. Ja. Har du legg på hold det? deg der, for at jeg tror... Ja. Jeg er redd for at du skal dette. Men, ja. Har du ID på det? Ja, det har jeg. Hvor mye har du drukket i kveld, da? Jeg har drukket en six-pack. En six-pack, ja. Er det første gang du nettopp flyttet hit, eller? Nei, jeg flyttet hit for en uke siden. Ja. Er det noen hjemme hos deg? Er det noen hjemme hos deg nå? Hjemme hos meg er jo så nei, det er ikke. Hjemme hos deg, ja. Så du bor alene på hybel? Nei, jeg sover på en sovesofa hos noen jeg kjenner. Ja, sånn sett, ja. Ja. Er de hjemme nå, eller er de på byen? Ja, de er hjemme nå, men jeg har ikke lyst. Jeg vil ikke at dere skal vekke dem opp nå. Nei, vi har ikke tenkt å vekke dem. Har du nøkkel litt? Det har antageligvis i postkassen. Han er veldig beruset, men samtidig så gjør han grei forståelse på hvor han er hen, og hvor han har tenkt seg, hva han heter, og hvor han bor, ikke minst. Da kjører vi deg hjem dit. Ja. Klarer du å klatre inn her? Ja. Pass hodet ditt. Da kjører vi deg hjem nå. Ja. Ja, den er god. Så vi tok han bak i bilen og kjørte han hjem, og jeg tror han var veldig fornøyd med det når vi var ferdig med han. Sånn, nå er du ute av fengsel. Takk. Vær så god. Drikk cola. Har du nøkkel? Egg og bacon. Vi skal bare se at du kommer deg helt inn. Ja. Bra. Ok, god natt. Ha det bra. Ha det. Buksa si, han har pisset på telefonen sin, og han har pisset på skoene sine. Åja. Det kutt over nesa. Han har pisset på den. Sa jeg ikke det? Sa jeg ikke det? Han så pisset på den i sted. Du, bare vent litt. Andre patruljen, de plukker opp eiendelen hans, blant annet telefonen som ligger igjen på bakken, og har den i hånda og kommer bort til meg og sier at her er telefonen hans. Jeg sier at jeg har ikke så veldig lyst til å ta på den siden han har tisset på telefonen. Og der. Du har drukket litt i dag, eller så har du brukt et eller annet. Hæ? Drukket alt for mye brennevin i hvert fall. Det er klart jeg tyder ut. Når mannen blir satt inn i bilen, når jeg er så full og i tillegg har en hodeskade, så er det fast takst. Han skal på legevakta for kontroll før han eventuelt legges inn hos oss. Vi er ikke interessert i folk med hodeskader i utgangspunktet. Ikke ofte jeg må kle på voksne mannfolk, men klarer du å stå ordentlig? Der, ja. Bra jobba. Pass hodet. Sånn. Jeg tar klokka hans.
Det ble litt mye spritservietter, både på telefonen og på den kollegaen som hjalp til å hente den. Jørgen, han burde egentlig tatt den telefonen der selv. Si det. Så når vi kjører bort til han, så tar det ikke så lang tid før vi skjønner at han ganske så godt påseilet. Og han driver og fikler med et eller annet som ser ut som en bukse med en glidelås som han prøver å tre over hodet. Såpass, ja. Skal vi bare bestille Maja med en gang, eller? Ja. Han sitter i trusa, og så... Det blir jo litt komisk å se på, for han har en bukse da, som han gjør noen skikkelig iherdige forsøk på å få på hodet og bruke den som skjorte. Huh? Yes, yes. Yes. Speak Norwegian, English? No. English? No. No English? I trusa. Han sitter i trusa. Det er bare å få tak i noe, vel? Where do you come from? Vi hører at han prater svensk, og klarer å få forklart oss etter beste evne hva han faktisk heter og hvor han bor. Hva faen, altså? Jeg fattar inte. Jeg ser ikke ut som du får orden i glidelåsen der nå, altså. Det er bukse du prøver på. Det er buksa. Dette blir bare surr. Jag får inte. Nei, det der er bare å gi opp. Men du, hvor er... Jag ger upp. Ja. Jag ger upp. Gjør det. Hvor er klærne dine? Hvor med klærne mine? Ja, hvor er klærne dine? Du går jo naken nesten. Men du er jo tydeligvis ikke helt i stand til å ta vare på deg selv i kveld. Du sitter her i trusa, ikke sant? Ja, men altså, det er helt sjukt. Ja, det er litt sjukt. Men jeg lurer på om du må bli med oss inn på politistasjonen litt. Ja, gjør hva du vil da. Skal vi ta oss og reise oss opp og gå bort til politibilen? Kjempeflott. Du må ikke falle i vannet nå. Hæ? Hva har du drukket for noe i dag? Ikke faen, bare drukker jævla vodka. Vodka? Han har relativt mange skrubbsår nedover beina, så det er ikke utenkelig at de knærne har vært nede i asfalten ganske mange ganger i løpet av de siste timene. Litt ustø gange. Hva betyr det? Nei, det betyr at du går ikke helt rett. Sånn. Har du falt og slått deg litt, eller? Hva? Du har falt og slått deg litt. Jeg har slått noe dit når jeg syklet litt. Ja. Noe i dag, eller? Nei, jeg var ute og trene. Ah, ok. Da går vi bort her. Kom her, så går vi bort her. Jeg tror han egentlig liker sitt. Du har ikke noe sykkel her. Du kan gå ned. Ikke sykler du nå, vet du. Har jeg ikke sykkel med her? Det som er litt morsomt her er jo at han står kun i bokseren, uten sko, uten bukse og noe som helst. Og så det som plager han mest er at han ikke vet hvor sykkelen hans er hen. Takk for hjelpa. Ja, takk for hjelpa. For å holde et øye med trafikken. Og det tar ikke lang tid før de ser en varebil som kjører langt over lovlig hastighet. Vi velger da å følge etter og foreta en gjennomsnittshastighetsmåling av den bilen. Jeg tror han er heldig hvis han kommer under beslag. Ja, akkurat.
Gjennomsnittshastigheten på den bilen ble da 84 km i timen, noe som 2 km fra å miste førerkortet i en 60-zone, og vi velger da å stoppe bilen. Du skjønner kanskje hvorfor vi prøver å stoppe deg? Nei, ikke det. Hva fartsgrensa her da? 60. Riktig. Hva det du ligger i da? 60-70. Hvorfor tar jeg så da? Veldig mye fortere. Du er så langt fra å miste lappen i 60-zona. Så det er grunnen til at du blir stoppet. Hæ? Jeg skal ikke vekte på det. Nei, jeg skjønner, ja. Så du er heldig som får beholde førerkortet ditt. Jeg har ikke lov til å miste lappen. Nei, ikke sant? Men det vi kan tilby deg her og nå på stedet, det er jo en fartsbot da. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal betale, men ja. Det er dessverre konsekvensen i dag også. Ok? Ser jo ganske kjapt at han blir veldig lei seg, hvor han da begynner å gråte og blir veldig lei seg og fortvilet. Men det er ikke siste det tror. Ja, jeg skjønner det. Men uansett da, så ja, jeg skjønner det. Men det er i hvert fall bedre enn å miste førerkortet. Jeg skjønner at det er mye penger, altså. Han fortalte også at han sleit økonomisk og hadde masse gjeld, og var i en fortvilet situasjon, både jobbmessig og privat. Ok, du bare pust litt, så kommer jeg straks tilbake. Ja. Jeg føler med han og prøver også å sette meg inn i hans situasjon, samtidig som jeg forklarer han at jeg beklager, men vi må faktisk behandle alle likt. Selv om du er i den situasjonen du er, så kan ikke vi behandle deg noe annerledes. Og kjøreforbud på denne bilen nå da. Vi tar et søk på denne bilen og oppdager at den bilen den var solgt, men ikke omregistrert. Det vil si at den har byttet eier, men ny eier har ikke betalt for omregistreringsavgiften. Det koster en del penger å omregistrere en bil, og da er det noen som ikke gjør det. Noe som da betyr at bilen blir da liggende som noe som heter et bruksforbud i våre systemer, om at bilen skal avskiltes. Men han kan jo bare logge seg på Statens vegvesen, og så kan vi jo se hva som mangler. Ja. Vi hadde den i forrige uke på akkurat samme. Før Sara gir mannen de dårlige nyhetene, får hun han til å vedta fartsboten på over 9000 kroner. Vedtar du det? Bra. Men du, jeg har enda en litt dårlig nyhet, og det er at når du kjøpte den bilen her i januar, stemmer det? 12. januar, så i utgangspunktet så er det jo noe som heter bruksforbud på den bilen her. Det har gått en begjæring, så i utgangspunktet så tar vi skiltene på bilen fordi den har solgt ikke omregistrert. Men du kan jo få muligheten til å prøve å fikse den nå da. Ja. Ja? Så det stod pris på at den var litt. Ja, kjære, det er alt i orden. Vi ønsker jo alltid å prøve å finne de beste mulige løsningene for alle, og i denne situasjonen her så den absolutt beste løsningen for vedkommende mann var at han fikk ordne opp på stedet. Altså, det er så unødvendig at de drar opp deg fartsbøter i tillegg. Hvis det er alt mulig annet du ikke har råd til å betale, så er det jo liksom det siste du trenger å... Han kommer nå. Ja, det var nå. Ja! Da har jeg betalt for det. Ja, så bra. Han fikk betalt på nettbanken sin og ordnet opp, så da var han fornøyd. Tusen takk. Jeg beklager kjøringen, altså. Nei, men det er ikke noe å beklage. Bare tenk mest på din egen del. Ja. At prøv ikke å dra på deg så mye unødvendige utgifter. Det er i hvert fall den enkleste måten å ikke få bøter på, det er å kjøre fartsgrense. Mitt beste tips til deg. Han takka for at vi hadde vært både tålmodige og greie med han, og gitt den alle sjanser vi kunne for å ordne opp. Ha det godt da, ha det! Så bra, nå var han fornøyd med politiet. Det var fint. Ingenting er bedre enn det. Ingenting er bedre enn det, si.